Tenk deg at du står på jorda, og så har du en vekt. Du skal stå og veie deg litt. Og så stiger du opp på denne her vekta, og så viser vekta 75 kilo. Nå prøver jeg ikke å være frekk, jeg påstår ikke at du veier 75 kilo, men ja, jeg kan ta meg sjøl som et eksempel. Jeg står og veier meg, jeg veier ca. 75 kilo, og så leser jeg det av på vekta. Og det er en situasjon som en er kjent med, at en står og veier seg, så ser en hvor mange kilo en veier. Det er vekta vår. Men hvis jeg tar en rakett, leier en rakett av NASA, så kjører jeg bort til Mars. Og så går jeg ut der, jeg tar med meg vekta mi. Så ser jeg hvor mye vekta viser på Mars. Og der vil jeg se at vekta viser nå 28 kilo. Og hvordan kan en forklare det her? Og så er en jo vant til å si at hvor mye en veier, det er en egenskap med kroppen vår. Ja, jeg veier 75 kilo, og det kan jeg vise ved å gå til baderomsvekta og måle det. Men hvis jeg er på Mars og gjør det samme, så får jeg en annen vekt. Så det er litt sånn uvant å se lese av vekta og se at det er mye lavere enn det som en er vant til. Så jeg vet at tyngdekraften på Mars er lavere fordi Mars er en mindre planet. Mars har mindre stoff, om du vil. Og mengden med stoff i en planet avgjør hvor stor tyngdekraften er. Så det at vi leser av 28 kilo her, det er et uttrykk for at vi befinner oss på en annen planet. Det er ingen grunn til å tro at jeg har slanka meg veldig mye på den turen i raketten. La oss si at jeg holder dietten min ved like, så jeg har like mye kroppsmasse som før turen. Så jeg kan anta her at kroppen min ikke har endra seg noe særlig, men det som har endra seg nå, det er jo nettopp planeten jeg står på. Her ved Mars så har jeg lavere tyngdekraft, og det er det som gjør at jeg leser av mindre vekt her. Vi vet at det går an å måle tyngdekraften på en planet ved å utføre et eksperiment. Vi slipper noe fra høyden S0, så tar vi 2 ganger S0 og deler på hvor lang tid det tok. Så får vi et uttrykk for størrelsen for tyngdekraften. Vi er vant til at det står minus her. Det er jo når vi velger positiv retning oppover, så virker tyngdekraften nedover. Men hvis vi kun er interessert i størrelsen til tyngdekraften, så kan vi bruke den her uten minus. Og utfører vi det eksperimentet på jorda, så viser det seg at den tyngdekraften på jorda blir ca. 9,81. Og det blir da meter per sekund i andre, siden vi har meter her og tid i andre her. Og utfører vi samme eksperiment på Mars, så viser det seg at vi får en annen tyngdeakselerasjon. La oss kalle den for GM. Og da får vi faktisk 3,67 meter per sekund i andre. Så det er lavere tyngdekraft her. Tyngdeakselerasjonen på Mars er lavere, som forventa. Men nå har vi iallfall et tall på det. Men også det her med at jeg veier 75 kilo. Jeg vil gjerne kunne fortsatt si det at det er en egenskap med min kropp. At den har en egenskap som kan måles til å være 75 kilo, selv om jeg står på jorda eller på Mars. Og når jeg bruker en vanlig baderomsvekt, så står det 28 kilo der, og det var litt dumt. Hvordan kan jeg finne ut den egenskapen som jeg kan måle til å være 75 kilo, når jeg er på Mars? Hvordan kan jeg få til det? Og så, når vi står på en vekt, så presses jo kroppen vår ned mot vekta på grunnlag av tyngdeakselerasjonen. Det er jo den som er årsaken til det. Når vi står på Mars, så blir vi pressa med mindre kraft ned mot denne her vekta. Så det er jo kraften vi måler her. Men kraften vi måler, den er avhengig av to ting. Den er avhengig av denne egenskapen vår som vi ønsker å måle til å være 75 kilo. Og så er den avhengig av tyngdeakselerasjonen på den planeten vi står på.
Og denne egenskapen ved kroppen vår som påvirker vekta her, den har vi veldig god erfaring med hvis vi får besøk av en litt romslig kar, og han vil låne den baderomsvekta, så ser vi at han vil veie litt mer enn det som er normalt, kanskje. Og det, så ser vi en sammenheng mellom kroppsstørrelsen og hvor mye det står på displayet her. Så vi har en sterk mistanke om at kroppsstørrelsen er helt essensiell for denne kraften man skyver ned mot vekten, vektskåla på, eller baderomsvekta. Så en erfaring er at vekten her, som vi måler med baderomsvekten, den er avhengig av størrelsen av kroppsmassen. Det er en måte å si det på. Det er ikke helt presist enda. Men en annen erfaring, eller det er ikke så lett å ha denne erfaringen om at vekten her er annerledes på Mars. Vi drar jo ikke dit så ofte. Men la oss gjøre et tankeeksperiment. Vi har en rakett tilgjengelig. Vi er stadig på Mars og bruker baderomsvekta vår der. Så ville vi fått denne erfaringen. At vekten vår er avhengig av størrelsen på tyngdeakselerasjonen. Så da sier vi det at konklusjonen er at vekten er avhengig av de to tingene. Men hvordan kan vi få orden på det her? Hvordan kan vi vite hva som er hva her? Og så, hvis vi veier en person, og så veier vi en annen person som er dobbelt så svær, han har dobbelt så stor kroppsmasse, så vil vi se at vekten på displayet her dobler seg. Men ja, det er kanskje litt vanskelig å forestille seg hvis en kun tenker på kropper, men la oss tenke på noe mer enkelt. La oss si vi tar en bøtte med vann. Vi veier en bøtte med vann. Og så leser vi av, kanskje det er en 10 liters bøtte med vann, da vil vi lese av 10 kilo. Hvis vi måler to bøtter med vann, så vil vekta doble seg. Så vekta må være proporsjonal med hvor mye stoff vi veier. Så vi dobler stoffmengden, da vil vekta jo dobles. Vi dobler det som skal veies, da vil kraften som skyver ned mot baderomsvekta også doble seg. Så det er proporsjonalt. Hvis vi hadde hatt en sånn rakett tilgjengelig, så ville vi sett i tillegg at det er jo proporsjonalt med tyngdeakselerasjonen. Hvis vi drar til en planet som har halvparten av tyngdeakselerasjonen til jorda, så vil vi se at vekten på displayet her vil også halvere seg. Så det oppfører seg på en tilsvarende måte. Vi kan jo sjekke det her med 9,81 og 3,67. Nå er ikke 3,67 akkurat halvparten av 9,81, men la oss gjøre en liten utregning her for å sjekke om det jeg sa nå kan stemme. Så det går an å regne ut at tyngdeakselerasjonen på Mars er 37,4% av tyngdeakselerasjonen på jorda. Det er å ta 3,67 delt på 9,81 og uttrykke det som prosent. Så la oss nå se, hva er 37,4% av 75 kilo? Ja, da tar vi 75 kilo ganger 37,4%, og det er 28 kilo det. Det er det som vises i displayet her. Nå har jeg selvfølgelig juksa litt. Jeg har ikke dratt opp hit til Mars, men vi kan nok om fysikk til å kunne lage et sånt tankeeksperiment, og det her stemmer. Så denne vekten her, la meg bruke et annet ord på det. La oss si at denne vekten, det er jo egentlig en kraft som skyver ned mot baderomsvekta. Så la oss si at vi kan bruke ordet kraft i stedet her. Så sier vi kraften er avhengig av størrelsen på kroppsmassen, og kraften er avhengig av størrelsen på tyngdeakselerasjonen. Så hva om vi lager noen definisjoner her? Vi definerer masse, som vi kan skrive som M, for egenskapen til det som veies.
Og egenskapen til planeten når vi står sånn og veier oss, det er tyngdeakselerasjonen, som vi kan kalle for G. Så da har vi definert hva M skal bety, og hva G skal bety. Så, som jeg var inne på tidligere, hvis vi antar at denne kraften er proporsjonal med massen, som er naturlig å anta, og i tillegg at kraften her er proporsjonal med tyngdeakselerasjonen, så kan vi skrive det sånn her. Så vi antar at kraften her, som trykker ned mot vekta, eller ned mot baderomsvekta, den er proporsjonal med G. Og da vil jo M være proporsjonalitetskonstanten. Men i tillegg så sier vi at kraften her er proporsjonal med M. Og da er G denne proporsjonalitetskonstanten. Så de er på en måte proporsjonalitetskonstanter for hverandre. Så kraften kan uttrykkes som et produkt da av M og G. Og dette er fordi vi føler det er naturlig å si at kraften som trykkes ned på vekta, den er proporsjonal med tyngdeakselerasjonen, og kraften er proporsjonal med massen. Da må kraften være et produkt av masse og tyngdeakselerasjon. En viktig konsekvens av denne antakelsen er at kraft, eller denne vekten som presser ned på baderomsvekta, det er ikke det samme som masse. Og det er en litt forbløffende konsekvens, egentlig, og som strider litt imot vår vanlige oppfatning av hva en vekt er. Fordi vår masse, vi er vant til at det ja, for eksempel er 75 kilo. Men denne vekta, eller kraften som trykker ned på baderomsvekta, som en konsekvens av denne antagelsen her, det kan vi ikke lenger si er massen. Det vil si at vekten min nå, det kan ikke lenger være 75 kilo. Nå må det være noe annet. Så min vekt nå, det er nødt til å være 75 kilo, som er min masse, ganger 9,81 meter per sekund i andre, som er tyngdeakselerasjonen på jorda. Og det blir 736 kilo ganger meter per sekund i andre. Og denne merkelige benevninga her, den er rett og slett benevninga for kraft. Og den er så viktig at den har fått et eget navn, nemlig benevninga Newton. Så dette kan vi skrive som 736 Newton med bokstaven N, som står for Newton. Og Newton betyr kilo ganger meter per sekund i andre. Og det er en størrelse som måler kraft. For eksempel krafta som blir trykka mot baderomsvekta når jeg står på den på jordkloden, det er 736 newton. Så det er egentlig 736 newton baderomsvekta mi måler. Men så ta den høyde for at den baderomsvekta er plassert på jordkloden. Så den har den rene rom da, denne krafta, ved å dele på 9,81. Så denne krafta her, delt på 9,81, gir meg massen på jorda. Så å si alle baderomsvekter i hele verden, de er lagd på grunnlag av at vi har 9,81 meter per sekund i andre som tyngdeakselerasjon. Så den antar at baderomsvekten vil bli brukt steder der vi har 9,81 meter per sekund tyngdeakselerasjon, og så vil den da vise den riktige massen i forhold til det. Så når vi tar med oss den baderomsvekta til Mars, så vil den ikke vise riktig masse fordi den fortsatt bruker denne tyngdeakselerasjonen. Så hvis vi skulle hatt en ordentlig vekt, så måtte vi hatt en vekt der vi kan stille inn tyngdeakselerasjonen på vekten, sånn at den kan regne riktig.